Takk for ordet ditt, Herre. Takk for at du salver ditt ord, Herre. Takk for at jeg kan bare tre til sides, og så er det du som går frem i kveld, Herre. Det er du som får din vei og din vilje. Og vi priser deg for at du betjener oss hver enkelt, Herre, gjennom ditt ord og gjennom ditt vidunderlige nærvær. I Jesu navn. Amen. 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 Halleluja. Ja. Da er det godt å være i gang. Vi har jo begynt det nye året selvfølgelig, men vi er fortsatt i, ja, vi er blitt midten av januar, men det er i hvert fall et nytt år. Og foran et hvert nytt år så er det alltid en sånn, ja, ettertanke på det som har vært og det som kommer, og det er alltid spennende å ta den lille pausen i stria, og så søke Gud for hva er det som ligger foran. Hva er det som er viktig for deg nå, Gud? Hva er det som er viktig for oss? Og Gud, han vet nøyaktig hva som er viktig til en av ting. Issakars barn, en av de 12 stammene, de hadde forstand på å forstå seg på tidene. De hadde en egen innsikt og gav på det, og var utrustet til det. De trenger vi som Guds folk er i den tid vi lever i. Vi kan ikke bare lenger ta fingeren og gjøre sånn i Bibelen, selv om Gud kan lede på mange forskjellige måter og sånn også, men Gud har en spesifikk hensikt med oss som personer og den nasjonen Norge. Han er meget nøyaktig i sånne ting. Så det som vi skal dele litt om i kveld, det handler om øynene våre. Jeg hadde en tale som ikke ligner på denne, men som var litt om det samme på Kanal 10 i romhjula. Dette her med salvede øyne. Åndelig gangsyn, eller salvede øyne om du vil. Så i kveld kan du få salve øynene dine. Det gjør litt vondt, men du må... Nei, det skal jeg ha salve over her, så... Men der finnes et mandat for denne kvelden, en salvelse for denne kvelden, til at vi alle sammen skal få øynene som er salvet av Jesus. Når Gud legger et budskap i meg, så legger han også en kraft, en salvelse til å utføre det som Guds ord sier at de skal gjøre. Så Guds ord og undervisning i kveld, de har en effekt som gjør at vi skal se klarere, tydeligere. Det er mange forskjellige kvaliteter på syn, alt dette som skapning. En ørn høyt der oppe kan se byttet sitt på bakken. Og hvis det eller det hadde gått opp i en luftballong, så kunne ikke vi ha sett så mye helt nede på bakken sånn. Men en ørn kan det. Vi trenger å ha sånn et ørneblikk i 2020. Og vi skal lese noen bibelvers. Varm opp med det i Johannes åpenbaring kapittel 3. Fra vers 17-19, det er jo menigheten Laodikea der da. Fordi du sier, jeg er rik, jeg har overflod og har ingen nød, og du vet ikke at du er ussel og ynkelig og fattig og blind og naken, så råder jeg deg at du kjøper av meg gull, lutret i ild for at du kan bli rik, og hvite klær for at du kan være kledd i dem, og din nakenhet skal ikke skal bli stilt i skue. Og så kommer det. Og øyensalve til å salve dine øyne med, for at du kan se. Og der er nøkkelverset vårt. Vel, alle dem jeg elsker, dem refser og tukter jeg, derfor ta det alvorlig og omvend deg. Men nøkkelverset, vi snakker om salvede øyne, og ja, har du noen bibelvers på det? Ja, vi leste akkurat det bibelverset her. Og øyensalve til å salve dine øyne med for at du kan se. Og det er det som ligger som et lite trykk på noe som er viktig for 2020. Det er noe som ligger på meg personlig, og noe som ligger på meg for å formidle det til resten av folket, at vi trenger å salvede øyne spesielt i år. Det er mange forskjellige falsetter og ting som bør gjøres fra år til år og fra tider til tider, men akkurat nå så er det veldig viktig at vi har et skarpt blikk og et våkent syn. I Lukas kapittel 4 og vers 18 så kommer Jesus ut ifra ørkenen, 40 dager der, vært fristet av djevelen. Så kommer han i vers 18
og sier til forsamlingen i Nazaret: Herrens ånd er over meg, for han har salvet meg til å forkynne evangeliet for fattige. Han har sendt meg for å forkynne for fanger at de skal få frihet, og for blinde at de skal få syn. For blinde at de skal få syn, og at for å sette undertrykte fri, og for å forkynne et nådens år fra Herren. Så i den pakka som Jesus skisserer der, hva han skal gjøre, hva han er kalt til å gjøre, Herrens ånd over meg, for han har salvet meg til å forkynne evangeliet, og så videre. I lista så kommer akkurat dette her med at han skal forkynne for fanger at de skal få frihet, og for blinde at de skal få syn. Og det er dobbel betydning, for at Jesus ba for fysisk blinde mennesker, og de fikk synet tilbake. Så det er selvfølgelig helt konkret og bokstavlig det han snakker om, men det er en åndelig betydning. Ikke bare de som var blinde som Jesus møtte, for det var bare et bitte lite fåtal i forhold til alle de millioner av mennesker som er åndelig blinde. Og de var Jesus sendt til, takk og lov, det hjalp oss alle sammen, at han åpnet synet sånn at vi kan se igjen. Denne verdens Gud har jo forblindet de vantro sin, sånn at ikke de ser lyset fra evangeliet. Så Jesus han kom for å bryte det mørke der, den blindheten. Så det er mange forskjellige grader av blindhet, av dårlig syn. Det går an å være svaksynt i det menneskelige, i det fysiske. Og det går an å være det i det mentale, det går an å være det i det åndelige. Nå skal vi lese en beretning som står i 2. kongebok, kapittel 6, fra vers 8-23. Vi leser beretningen om profeten Elisha, som kommer opp i en meget kinkig situasjon. Kongen i Syria lå i krig med Israel. Han rådførte seg med mennene sine og sa: «På det og det stedet vil jeg slå leir.» Men Guds mann sendte bud til Israels konge og sa: «Vokt deg, dra ikke forbi dette stedet, for syrene har dratt ned der.» Så sendte Israels konge folk til det stedet som Guds mann hadde nevnt for ham og advart ham for, og han tok seg i vare der. Dette hendte ikke bare en gang, men flere ganger. Kongen i Syria ble svært urolig over dette. Han kalte mennene sine til seg og sa til dem: «Kan dere ikke si meg hvem det er av våre folk som holder med Israels konge?» Da sa en av mennene hans: «Det har seg ikke slik, herre konge. Det er Elisha, profeten i Israel, som åpenbarer for Israels konge hvert ord du taler i ditt sengkammer. Han sa: «Gå og finn ut hvor han er, så jeg kan sende folk dit og hente ham.» Det ble meldt ham at profeten var i Dotan. Da sendte kongen dit hester og vogner og en stor hær. De kom dit om natten og omringet byen. Da tjeneren til Guds mann sto opp tidlig om morgenen og gikk ut, fikk han se at en hær med hester og vogner omringet byen, og tjeneren sa til ham: «Å min herre, hva skal vi gjøre?» Han svarte: «Frykt ikke, de som er med oss er flere enn de som er med dem.» Og Elisha bare sa: «Herre, åpne øynene hans så han kan se.» Og Herren åpnet guttens øyne, og han fikk se at fjellet var fullt av hester og vogner av ild rundt omkring Elisha. Da så syrene kom ned til ham, ba Elisha til Herren og sa: «Slå dette folket med blindhet.» Og han slo dem med blindhet som Elisha hadde bedt om. Da sa Elisha til dem: «Dette er ikke den rette veien og ikke den rette byen. Følg meg, så skal jeg føre dere til den mannen dere leter etter.» Så førte han dem til Samaria. Da de kom inn i Samaria, sa Elisha: «Herre, la opp øynene deres, så de kan se.» Og Herren åpnet øynene deres, så de fikk se at de var midt i Samaria. Da Israels konge så dem, sa han til Elisha: «Skal jeg hogge dem ned, min far? Skal jeg hogge dem ned?» Han svarte: «Du skal ikke hogge dem ned. Hogger du vel ned dem som du gjør til fanger med sverdet ditt og buen din? Sett brød og vann fram for dem, så de kan ete og drikke, og så vende tilbake til sin herre.» Kongen gjorde så i stand et rikelig måltid for dem, og de åt og drakk. Deretter lot han dem fare, og de vendte tilbake til sin herre. Siden kom det ikke mer syriske herjeflokker inn i Israels land. I 2020 så er det dette trykket for at vi skal få et skjerpa syn. Det er jo totalt umulig, vi kan ikke gjøre noe med vårt syn. Ja, i det fysiske så kan vi kjøpe oss briller hvis vi er nærsynte eller langsynte.
Vi kan ta en laseroperasjon, vi kan gjøre noe med synet sånn sett, men menneskelig sett så er man blind, så kan man ikke få synet tilbake menneskelig sett. Men for Gud er allting mulig. Og i kveld så finnes det en salvelse til å salve vårt syn, sånn at vi kan se skapt i 2020. Det har skjedd før. Vi leste det akkurat i denne beretningen i andre kongebok. For det er jo sånn at noen har ikke så godt syn. Og denne gutten som var disippel av den store profeten Elisha, han var ikke så trent i det profetiske. Det er jo sånn at når du går til synstest, det er sikkert mange som, eller de fleste, har vært i en synstest, og du går inn til en øyelege eller en sånn brillebutikk, og så får du en plansje på veggen med bokstaver. Så står det mange forskjellige bokstaver, og så får du på deg noen glass og sånn, og så skal du, eller du, først så skal du da se om du kan lese bokstavene. Så er det store bokstaver, så blir det verre og verre, for bokstavene blir mindre og mindre. Og etter hvert så ser man, så har man problemer da, vet du, for at det kan være en stor Q. Og så er spørsmålet, er det en Q eller er det en O? For den lille, den er ikke god å se når du kommer litt ned på plansja, sånn. Og når du kommer til den nest siste linja, så er du i tvil, er det en P eller er det en F som står der? Og så skjerper man seg sånn. Øyeleggen som sitter ved siden, han vet svaret, for han ser det, han vet hva som er der, men du ser ikke det. Så problemet er jo hverken øyeleggen eller den plansja der, for at bokstavene, teksten som står der, det er jo 100% fakta, det er jo det som står der, så det er jo ikke noe feil på det. Det er jo ikke problemer å liksom vite at er plansja sann, liksom. Ja, plansja er reell, den er ekte. Problemet er det at kanskje du har et svart syn, sånn at ikke du ser de siste linjene der. Dermed så må man få briller for at man kan se det som står nedpå der. Det var jo sånn i syndefallet at det skjedde noe med synet vårt. Dessverre. Vi så ting litt annerledes, eller Adam og Eva så ting annerledes enn det vi gjør i dag, fordi at det fantes ikke synd. Det gikk jo der i nettoen, begge to, og tenkte ikke over det. Og jeg tror jo at det var en Guds herlighet der, som overskygget alt, så det var liksom ikke noe, man så ting bare annerledes. Men så kom syndefallet, og så kom skammen, så kom synden, så kom alt det, og man ville skjule seg, gjemme seg, og man synet bare endret seg. Og denne verdens Gud, i 2. Korinterne 4:4, for denne verdens Gud har forblindet de vantro sinn, så de ikke ser lyset fra evangeliet, om Kristi herlighet, han som er Guds bilde. Så djevelen kom og forblindet menneskeheten, og så ble det en blindhet der. Derfor kom Jesus i Lukas 4:18 og proklamerte at fanger skulle få frihet, og at de blinde skulle få synet tilbake. Skulle få syn igjen. Og det vet vi at alle som tok imot Jesus, vi har fått synet tilbake. I saw the light, sang Hank Williams. I saw the light, og det har vi gjort alle sammen som har tatt imot Jesus. Vi har fått synet tilbake igjen. I denne beretningen som vi leste, så var det en heil hær som ble slått med blindhet. De kom til byen Dotan og skulle ha tak i profeten, og profeten hadde så makt med Gud at han kunne slå dem med blindhet. Og så ledde han dem 22 kilometer ned til Samaria. Like inn i feller, for å si det sånn. Samlet glødende kull på deres hode. De fikk brød i stedet for å bli drept. De kunne ikke se veien foran seg. Og for hvert et menneske som ikke kan se veien foran seg, så er det stor fare på ferde at man kan trå feil, at man kan spore av den veien som Gud har tenkt for oss. Så alt handler egentlig om synet. Fordi at hvis man skal utføre noe i dette livet, hvis man skal sikte, skyte og treffe blink, så treffer man ikke blink på andre vilkår enn at man har et godt syn.
Så man mister alt av handlekraft, man mister alt av evnen til å få gjennombrudd og seire, hvis man ikke har syn og evne til å se og kjenne og forstå. Vi kunne ha talt om alle de fem åndelige sansene, for at det er en åndelig sans som er ved å høre. I kveld så prater vi om å ha den åndelige sansen å se, og det glir litt inn i hverandre. Det er fem åndelige sanser, akkurat som de fem fysiske sansene. Du kan lukte, du kan kjenne i ånden, du kan smake, du kan se og høre. Så alt det er på plass, og alt det fysiske, det naturlige, det gjenspeiler jo alt det som er i åndsverden. Alt som er i det himmelske. Til og med så var det jo hester og vogner av ild, altså fra himmelen så ble det sendt vogner, så tydeligvis så er det hester i himmelen. Og alt det som vi ser i skapelsen og i den sage, det er en avspeiling av himmelen. Så det er ganske så likt bare at alt er perfekt der oppe. Så alt som er naturlige prinsipper her på jord, det er jo meget nærme åndelige prinsipper som finnes i det usynlige. Så ditt fysiske syn og ditt åndelige syn kan ofte sammenlignes veldig. Når jeg var liten gutt, så var jeg en skikkelig pranker. Jeg var en Emil i Lønneberget. Og jeg kunne spille noen puss av og til for folk i mine omgivelser. Jeg husker en gang pappa hadde spist kveldsmat og gikk ut i staua og la seg rett ut på sofaen med aviser, Agderposten. Den var mye større før, vet du. Den var skikkelig stor før. Han lå der, vet du, og så kom jeg snikende opp, jeg var bare en tast, og jeg hadde fått med pil og bue, med skikkelig noen smokk på. Så jeg bare listet meg opp i fotenden av sofaen, og mens han lå og sånn, og så la jeg pila på, og så dro jeg, og så sikkert en midt i aviser der. Altså, jeg leser om det Big Bang eller noe sånt, rett hjemme. Plutselig så smalt aviser i ansiktet, og hendene sto igjen. Og da, det var der jeg begynte som vekkelsespredikant. Det er skikkelig liv. Det var jo målvist. Han kom jo så han hoppet, briller og alt, og det hele skulle. Og en annen gang så hadde jeg vært på Foglands Verk. Det var der som ingen mødre ville sende ungene sine. Det var til familien Dag Johansen. Der var det tøft å være. Og alltid når jeg kom opp der, så var det noe nytt. Det var alltid et eller annet nye finnelse eller nye greier som var på gang da. Og den gangen jeg kom opp der, så var det da var det siste altså, som jeg hadde aldri hørt noe sånt før, men du kunne Dag, han ga meg telefonnummer. Vi var bare små gutter. En lang telefonnummer. Og hvis du ringte det, så var det bare sånn en ekkomaskin. Så det var din egen stemme som bare som repeterte det du sa. Sa du hallo, så sa den hallo. Den bare svarte samme. Og den måtte vi ikke gå upåvakt og hen, så jeg fikk tag i de numre. Og igjen så var det klokka fem. Pappa hadde stengt butikken og kommet opp i og spiser, og han skal ta avisa etterpå og sånn. Og mens han spiser på kjøkkenbordet, så går jeg ut, vet du, på den grå gammeldagse telefonen, vet du, med sånn der skive, vet du. Det var en, og så var det lange nire. Og så det lange numre, vet du. Og hvis du slo et feil, så var det på med røy, og så begynner farfra. Det var sånn sikkert i utlandet, det var sikkert dyrt der, det. Og så legger jeg av øynene, der fikk jeg kontakt. Og så løper jeg, pappa, det er telefonen til deg. Og han registrerte jo ikke at de hadde ikke ringt, så han var ikke helt bytte. Han var lett å lure sånn. Så går han ut, og mamma, hun fikk greie på hva som var på gang, så vi står og lytter og hører det. Og da får du høre samtalen at, hallo? Hallo, sa han. Det begynte veldig fint. Hvem er det? Hvem er det? Det er Røysland. Det er Røysland. Hva er dette for noen tull? Hva er dette for noen tull? Jeg tuller ikke. Jeg tuller ikke. Jeg er det. Nei, jeg er det ikke. Hvem er det? Hvem er det? Hvem er det? Det er Røysland. Det er Røysland. Og så er det den skikkelige kranglen med seg selv. Og bare spruter i ansiktet, slapp og røyde på røyde, og vi sto og hang opp i trengen. Da kjente han det at han hadde hatt en samtale.
Og det er jo flere fronter som er fascinerende. Vi har jo mange store på eksempler på det. Vi har han som Oddvar, og han ble jo frelst. Han var alkoholiker hele livet. Han snakket alltid med seg selv. Han hadde lange samtaler med seg selv. Og jeg overhøpte han mange ganger. Ja, altså, når har du hatt i dag, hva sa han som seg selv? Ja, jeg har hatt oppe i blommer. Vi er også fant oppe i blommer. Ja, han var blommer. Så han hadde lange samtaler med seg selv, Oddvar. Det var alltid spennende å høre hvordan samtalen utdattet seg, fordi at som regel så falt han ut med seg selv. Så det var det. Og så kan han komme med seg selv da. Så han hadde en sånn greie, og en gang så toppet det seg for det. Avslutningen på samtalen var sånn at, hvorfor spør du meg når du vet svaret skjer selv? Så det var gikk han liksom da, det var kroppen da. Så vi vet at det å miste synet eller hørselen, de henger i sammen dette her, vet du. Det med å evne sjelene forstå. Det er jo en grunn til at jeg forteller denne greia her, for at av og til så blir vi som denne syreverden som blir blinde og går i fella på et vis, går rett inn i Samarias by der det ikke skulle være, det skulle angripe der. Man blir desillusjonert, man blir lurt, man går i fella. Og av og til så er det ikke djevelen som er vår verste fiende, men det er oss selv. Og i 2020, så kjenner jeg at de arbeider seg fram en sterk salvelse i skåler som kommer til å bli tømt utover Guds folk. Med en salvelse over våre øyne. Til å kjenne, til å forstå, til å kjenne mellom godt og vondt. Hva som er Guds vilje, hva som ikke er Guds vilje. I alle veivalg. Kjenne til å se mennesker. Evnen til å forstå mennesker som har et annet synspunkt, eller som ser det på en annen måte. Evnen til å sette seg inn i andres situasjoner. Evnen, det som har med empati, kjærlighet å gjøre. Evnen til å se og kjenne, enn å bare ha de skylappene som hestene har. Og hestene har jo skylapper for at hestene ikke skal bli skremt ved noe som skremmer deg, eller som en fare på siden. De skal bare se rett frem på løpebanen. Og hvis det er en som står med en søppelsekk på siden, så blir jo hesten vetterskremt. Og for å eliminere vekk de, så har man satt skylapper på hesten, sånn at ikke han skal se noe som kan skremme, eller en potensiell fare. Og det er jo på godt og vondt, for det at hvis vi har skylapper, så vil det bety at vi oppdager ikke fare som ligger og lurer i grøfta på den veien som Gud har kalt oss til å vandre. I 2020 så er det tilgjengelig en salvelse til å se. En salvelse til evne til å se. Det er så mye elendighet, så mange misforståelser som kommer ut ifra det at man bare ser ikke, man hører ikke, man forstår ikke, man klarer ikke å skjelne, og så blir det feile avgjørelser. Og ta den her da. Jeg tar en til. Nå er vi på YouTube, så jeg kan ikke hele navn. Er det kjedelig, Froland? Det er jo. Jeg vet hva for Finn her, han vet veldig godt jeg snakker om. Han var ikke involvert, bare så han er hengmaska. Det var en andre problemning. Han satt opp og åtte og skulle på skyte reven han. Så han satt på låven og ventet på reven og hadde revåttet på jordet. Og så hentet det ikke bedre at han skaut seg egentlig ikke på revåttet. Og det var jo litt hyggelig å komme hjem og fortelle liksom at det var bikkja som gikk i havgrøtsuppa, ikke reven. Og hvorfor endte det sånn? Det var noe med synet. Man burde ha skjellet på en rev og en bikkje. Ja, det skjer litt, Olav. Det er der brandstasjonen brant ned. Men det har med synet å gjøre, det har gått veldig fint. Hadde man bare evne til å skjelne litt mer spesifikt.
I 2020 så er det en salvelse, og det er en oppnåelig greie akkurat det der, at man kan få et så skarpt ørneblikk at man kan se og avsløre, se og skjelne, se den veien man skal gå, så ikke man trår i feller, eller at man kommer på villfaren vei, men at man kan se det som ligger foran. Ofte så er det jo sånn at djevelen han har en lett jobb med å forvirre oss, for vi klarer å forvirre oss selv ganske mye. Du har sikkert vært borte eller hørt om konflikter, relasjonskonflikter, der alt er bare låst, og så sier man da, hvis man ikke oppnår enighet med motparten, at vedkommende har en annen virkelighetsoppfatning, sier man da. Altså det han, motparten kan se det bare, nei det er sånn og sånn, jo men andre sier at ja men det er jo sånn og sånn, nei det er sånn og sånn. Og så har man en annen virkelighetsoppfatning. Og noen har det i forhold til resten av verden. Og det er jo trist, da har man et skikkelig problem. En diagnose som noen få mennesker har i denne verden, det er å være en narsissist, narsissisme. Som kommer fra gresk mytologi, en som heter Narcissus eller noe sånt, som var forbannet av en annen gudinne som heter Nemesis. I det at hvis han så sitt eget speilbilde, så ble han forelsket i sitt eget speilbilde, eller i seg selv. Det er jo, som sagt, gresk mytologi, det er jo svar av pølsevev alt sammen, men uttrykket kommer derifra. Og da er det sånn at man ser bare sin egen verden, man blir veldig egoistisk, og man har ingen evne til å ha empati eller sette seg inn i en annen menneskesituasjon. Alt dreier seg om seg selv. Man klarer bare ikke å se saken fra en annen side. Man er bare blind for andre fakta og realiteter rundt dem. Noen sliter jo veldig, det kan være en diagnose, så det er veldig få mennesker som er der, men vi er alle berørt av det før eller siden i vårt daglige liv i møte med andre mennesker. Så er vi alle, i hvert fall noen promille antydninger, borti det at det er vanskelig å se en sak fra en annen side enn den du har oppfattet selv. I Lukas 6, 39-42, Jesus taler der. Han sa også en lignelse til dem. Kan vel en blind lede en blind? Vil de ikke begge falle i grøften? En disippel er ikke over sin mester, men enhver som er utlært blir som sin mester. Hvorfor ser du flisen i din brors øye, men bjelken i ditt eget øye blir du ikke? Hvordan kan du si til din bror, bror, la meg trekke ut flisen i øyet ditt, du som ikke ser bjelken i ditt eget øye? Hykler, dra først bjelken ut av ditt eget øye, så kan du se og dra ut flisen i din brors øye. Unnskyld jeg alle, men nå fikk jeg en oppenbaring her som er bare bedre. Og det handler om det, Janne. Jeg vet du har rukket til å være det, det er bedre å be om tilgivelse enn tillatelse, men Janne fortelte meg en fornøyelig historie om seg selv en gang. Når han gikk på yrkeskolen, kan jeg fortelle deg når du kom med genseren på vanga? Saken var det at Janne satt på pulten der i timen, og så snur han seg bak til han som satt bak på pulten. Og så sier Jarle, «Hæ! Du har genseren bakfram!» Og de sier, «Du har genseren på vanga», sa han der. Så sa de begge to det. Med frisen og bjelken, for å si. Jeg synes det var veldig sånn, det kan jeg lett bruke i en sånn teologisk sammenheng som det dypdykket vi har her. Om forledninger og... Det er liksom også du ser det. Og man kan se noe, altså fluer ser bare dritt, men bier ser bare blomster. Det er hva du velger å se, hva som er i fokuset ditt. Ikke sant? Du har hørt om han som satt i badekarret, vet du, her. Leste på saloflaska, han har brukt en hel flaske liksom, og så salo bekjemper fett og bakterier, og her, ja, han har brukt en hel flaske, her sitter han lille feit og får kjøpt, altså. Ja, han har ikke tog inn her før. Ikke det før, det kanskje.
Men da har vi misforstått noe. Da har vi liksom et annet fokus. For det var ikke det som var greia. Det var ikke det som var hensikten med at Zalo bekjemper fett og bakterier. Da har du bommet litt på betydningen av det. Og djevelen, han er en mester. Han, ja, nå må vi komme i gangen her, nå ble det litt for mye her, men djevelen, han er en mester til å bruke misforståelser, til å vinkle ting sånn at man, noe som sies kan bli oppfattet på en annen måte. Og da er det ikke spørsmålet hva som sies, det er ikke det som teller lenger, men det er hva som oppfattes. Og der kan djevelen komme imellom, og så kan han lage veldig mye storm og uroligheter. Hvis man ikke har et skarpt syn, evnen til å skjelne og forstå og ha et oversiktsbilde av enhver situasjon og enhver problemstilling man skulle komme ut for. Vi har gjort det å være snøbling, for eksempel. Jeg har prøvd selv, rant ned en bakke, og så er det en skikkelig dump, men alt er jo hvitt, så du ser ikke den kurven og dumpen og kulen og alt som ligger i snøen, fordi at du ble bare snøbling, alt er bare hvitt, og så kjører man seg fast. Så av og til så er det noe feil med vår virkelighetsoppfatning. Og i 2020 så skal Gud hjelpe oss på overnaturlig vis, sånn at vi har et riktig bilde til enhver tid av alt som skjer hele tiden. Vi skal ikke bli lurt, vi skal ikke bli forført, vi skal ikke bli ført på ut i vranglære eller i forførelse av noe slag. Nei, Gud skal bevare oss midt på veien, sånn at ikke vi skyter reven på bikkja på revåta, holdt den på seg og sånne dumme ting som det. Vi skal holde oss rett på veien, for Gud skal salve vårt syn i 2020. Jeg har en guddommelig, overnaturlig, fått en tro fra Gud på det. For meg selv, og jeg vet at det er noe som kommer til å gjelde det som jeg prekker for. Vi skal ikke ha en annen virkelighetsoppfatning. Det som skjedde i syndefallet, at synet ble endret. Nei, Jesus, han kom for å med øynsalve til å salve våre øyne med. Og så er det sånn at i situasjoner som kan komme, så er det sånn at vi ser ikke noen ting. Vi ser ikke veien. Man kan bare ikke klare å se logikk eller løsninger i visse vanskelige situasjoner. Og når man ikke ser selv, så er det heldigvis sånn at det finnes andre mennesker rundt som ser. Og det er jeg veldig, veldig glad for. Jesus sa jo at når en blind leder en blind, så faller begge i grøfta. Men når en som er blind finner en som man kan holde i armen og gå med, så går det veldig bra. Og både med det, helt sikkert, i mange situasjoner, hvis vi tenker oss om, av og til så har vi kommet i situasjoner der at vi ser bare ikke løsningen. Og da er det veldig, veldig godt. Og så har noen andre som ser. Tenk deg rent fysisk at mann og kone kjører bil i mørket, og mannen har dårlig syn, og så skal man lese skiltene, så ser han ikke, da skal man egentlig ikke kjøre bil heller, så dette er bare et eksempel, men da er det jo greit hvis kone har gått om syn, så får hun lese skiltene, så da kommer det over allikevel da. Hvis ikke man ser skiltene langs veien, så kanskje kone gjør det. Og sånn er det litt i livet, litt i ekteskap. At det er man ikke ser veien videre, det jeg ser kanskje i den andre delen. Jeg har et prinsipp som jeg bruker aktivt selv. Det er at jeg ser jo ting i ånden. Jeg hører ting. Hvis ikke jeg kunne vært predikant, jeg må jo få budskap, jeg må jo få visjon, jeg må jo få veien videre. Jeg har jo Moria, menigheten Moria, er jo et resultat av noe som jeg har sett for lang tid tilbake, eller for lengre tid tilbake, så har jo jeg sett det. Himmelpartner er noe jeg har sett. Alt som jeg står i dag har jeg jo sett på forhånd. Så, og det er grunnen til at jeg så det, jeg kunne sikte, jeg kunne trekke, jeg kunne treffe blinken, og så ble det resultatet for det jeg så det. Jeg kan aldri få noe hvis jeg ikke ser det først. Du kan aldri bli frelst hvis ikke du ser at du trenger frelsen. At du trenger Jesus. Du kan aldri få noe som helst, du må se det. Eller skråstrek, skjønne, skjelne, forstå, høre, lytte. Du må oppfatte det du trenger. Så når jeg
Når jeg hører ifra Gud, når jeg går i bønn og når jeg hører fra Gud, så taler han til meg om forskjellige ting. Og da er det store ting, så har jeg en regel om meg selv for at samme om jeg blir den største gudsmann på denne kloden i løpet av mitt liv, så blir jeg og vil alltid være et menneske. Og mennesker feiler. Vi er feilbarlige alle sammen. Og hvis vi tror at vi ikke er det, så har vi i hvert fall feilet. Da må vi omvende oss. Når jeg hører at Gud taler til meg om noe stort, en stor visjon, som å plante en menighet for eksempel, så går jeg med det, og av og til kan jeg gå med et år eller noe sånt, som jeg gjorde dette tilfellet med visse detaljer og sånt, og så deler jeg det selvfølgelig med Eva. Så er det en prosess der vi snakker om dette her, for jeg må ha noen å verifisere mot mod. For at, har jeg fått noe fra Gud, så tåler det å bli prøvd mot andre. Så når jeg har gjort det, så går jeg til en sånn sirkler. Akkurat sånn som Jesus hadde, de 3, de 12, de 70, de 120. Så har man sirkler i de sosiale rundt seg, og så drysser man litt etter litt. Så tar man nærmeste vennene rundt seg, også, som står nært i arbeidet, og så deler man det. Så tygger man på det og ber, og så og er det sanksjon, eller kanskje det er korrigeringer, ja, men har du tenkt på det, har du tenkt på det, ja, er det noe jeg ikke har sett der, så prøver jeg det, verifiserer det mot andre. For det kunne jo være at jeg hadde en blind spot, og sånne blind spots, det vet man jo ikke at man har selv. Det er det bare andre som oppdager. Du ser jo ikke det selv. Andre avslører om du har en bjelke i øyet. Andre avslører det. Akkurat som Jarle han avslørte kompisen han hadde genseren bare fra. Nå jobber han der. Så samler jeg noen med bibelskole for eksempel, så kaller jeg sammen om ikke innsatt eldste og sånn, men da tar jeg de som har vært med hele veien fra begynnelsen gjerne, så folk er stoler på og sånn. Og så kommer jeg med visjonen til deg, og så ser jeg jo epitera, vet du. Går deg helt i lås nå, nei, ingen, nå er du på bærtur, eller kjenner deg at de tenner at, ja, dette er Gud, dette er Gud. Jeg verifiserer det, og når jeg har gått alle rundene, så er stempelet satt. Da har jeg eliminert bort alt, at nei, jeg har ikke hørt feil, jeg har ikke sett feil, det er ikke noen blind spot. Jeg har hørt det fra Gud, og jeg har fått sanksjon fra mennesker som jeg stoler på, som jeg har integritet, og som jeg vet har orden på livet sitt. Det er veldig godt å være sammen med andre mennesker som har et salvet syn. Amen. For da går det godt med oss selv, om ikke vi ser alt hele tiden. I Apostlenes gjerninger kapittel 9, så var det en mann som var så blind. Hans navn var Saulus, han som forfulgte Guds menighet. Og han så jo ikke at det han gjorde var så galt. Han så jo ikke at det var en stor, stor synd. Kaste kristne i fengsel, drepe deg som martyrer. Han var jo steinstokk, blind, åndelig talt, Saulus. Og så får han et møte med Jesus. Og i vers 9 der så står det, og han mister usynet for 3 dager, vi kjenner historien. Vers 9, i 3 dager kunne han ikke se, og han hverken åt eller drakk, men det var i Damaskus en disippel ved navn Ananias. Til ham sa Herren i et syn, Ananias. Han svarte, her er jeg, Herre. Legg merke til Ananias. En tilsynelatende vanlig troende mann som hadde et salva blikk. Han hadde salvede øyne. Han så i et syn. Han hadde evnen til å... Han levde tydeligvis så nær Herren, så nær himmelen, at hans syn var opparbeidet. Du vet da, når jeg får en preken, hvis det er veldig stresset, veldig oppkavet, det er masse som skjer rundt meg, så er det vanskelig å få et budskap. Ja, blir det et sterkt budskap? Hvis det er sånn at jeg får ikke helt tid til å få det, sant? Du vet at det letteste sfæren å motta noe fra Gud, det er når du er avslappet. Du har ikke press på deg, du skal ikke gjøre noe. Du vet at alle rundt deg har det godt. Det er ikke noe som tynger. Og når du kan gå sånn, det er da Gud taler aller mest. Men har du press på deg, da er det vanskelig å høre fra Gud, for det er så mye som er rundt i sfæren din, som gjør at
at det er vanskelig å oppfatte budskapet. Men budskapet er jo like sterkt. Og jeg har lært det at av og til så er det vanskelig å få et budskap, og av og til er det lettere. Men når jeg skal levere det, så er det like sterkt, fordi at budskapet står på egne bein. Problemet var jo bare det at det var litt tåke, sånn at det hadde litt vanskelig å se budskapet. Men hvis jeg ser på plansjen at det er en P eller er det en F, og jeg konsentrerer meg, jo, det er en P, og det var en P. Men det var litt vanskelig å se, men P-en er jo like mye P, den er like sterk. Derfor er det profeter da, i profettjenester som kan faste i bøtter og spann hele år omtrent, og de lever så sterkt, og de kan plukke navn ut på navn og adresse og alt som er. Det er så topptrent i sin ånd at de kan kjenne og se det her, sånn et salvet øye, så de ser alt mulig rundt seg, altså tvers gjennom et menneske. Det er bare helt naturlig for deg. Så finnes det andre profeter som er ikke i den dimensjonen, de faster ikke, og det er liksom litt mer sånn sosiale og sånn. Og det kan jo være sterke, kanskje ikke så sterke. De ser det samme, men kanskje noe mer dimt. Men de ser det, og bringer det. Og det er like sterkt, på et vis. Men lever man nær Herren, så er det veldig mye lettere å se det. Man ser det fortere. Ananias var sånn en kar, helt sikkert, som levde nær Herren. Så Herren sa i et syn, Ananias, han svarte, her er jeg Herre. Og Herren sa til ham, stå opp og gå bort i den gaten som kalles den rette, og spør i Judas hus etter en ved navn Saulus fra Tarsus, for se han be. Og i et syn har han sett en mann som heter Ananias komme inn og legge hendene på ham, for at han skulle få syn igjen. Men Ananias svarte, Herre, jeg har hørt mange fortelle om denne mannen, hvor meget ondt han har gjort mot dine hellige Jerusalem. Og her har han fullmakt for ypperste prestene til å legge i lenker alle dem som påkaller ditt navn. Men Herren sa til ham, gå av sted, for et utvalgt redskap er han for meg til å bære mitt navn fram, både for hedningefolk og konger og for Israels barn, for jeg skal vise ham hvor mye han må lide for mitt navns skyld. Gud fislet til Ananias. Det var nesten dårlig gjort, og han avslører private hemmeligheter om fremtiden til en annen tjener for en annen tjener. Så Ananias, han hadde et skarpt syn. Han hadde et veldig skjerpet øre. Han kunne høre fra Gud, og han fikk mer informasjon enn egentlig han trengte. Og sånn er det med profeter, at man får mye, mye mer informasjon enn det man egentlig behøver å tale ut til enhver tid. Man får bare et skarpt blikk, en skarp hørsel til å kjenne og forstå. Ananias i vers 17 gikk da av sted og kom inn i huset. Han la hendene på ham og sa, Saul, bror, Herren har sendt meg. Jesus, han som viste seg for deg på veien der du kom, for at du skal få syne igjen og bli fylt av den hellige ånd. Og straks falt det liksom skjell fra øynene hans, og han kunne se, han sto da opp og ble døpt. Skjell fra øynene falt ned, og han kunne se igjen. Både fysisk og åndelig, så fikk han synet tilbake. I 2020, om du kjenner at du har hatt skjell fra dine øynene, så skal de skjellene falle av. I syndefallet så ble man bare blind, denne verdens Gud er forblindet i vantros sinn, så ikke det kan se. Men når vi tok imot Jesus, så skjønte vi alt, den som er født på ny, han kjenner jo og forstår hva dette dreier seg om. Men i vandringen så kan det være sånn at i Laodikea så trodde de, akkurat som genseren til Jarle, de trodde at de var rike. Men så var de fattige. Og så var de blinde, men de trodde de så. Men Jesus sa at de må kjøpe øynesalve sånn at de kan se situasjonen der de befinner dere i. Og de har ikke noen mulighet til å gjøre noe med situasjonen sin hvis ikke man ser det. Man må se det først. Gutten som var med Elisha, han så i det naturlige profeten hadde sett på forhånd. Hester og ild, vogner og ild rundt. De som er med oss er flere enn de som er med dem. Han som bor i meg er større enn han som er i verden. Jeg har sett noe. Og med en gang gutten fikk åpne øynene, så fant han vel til ro. Da var saken avgjort. Alt avhenger av hva man ser. Og hvis gutten ikke hadde sett det, så kunne han jo tatt beina på nakken og løpt på skogen. Og aldri kom tilbake igjen. Slått ut, fienden hadde paralysert ham. Men fordi han fikk se hva som skjedde i de åndelige, så kunne han være på det samme nivå som mester Elisha.
Det er mange eksempler i Bibelen på dette her at synet kan bli skjult, kan bli dimmet ned. For eksempel Maria ved graven, som står og gråter, og så kommer det en bak henne, som hun tror er gartneren, men det er Jesus. Og hun sier hos, på en eller annen måte, jeg vet ikke om hun ikke så direkte på han, eller om det var øynene, eller hva så, men hun kunne ikke se at det var Jesus. Inntil åpenbaringen kom. Hun så at det var Jesus. Det samme med Emmausvandrerne. Jesus kommer borti deg, går sammen med deg, og i meningslivet vårt mange ganger så kan det være, ja, Jesus er med oss. Gud var jo med israeliten i ørkene, men det skulle jo ikke vært i ørkene i 40 år, men han var med allikevel. De vandrer der til Emmaus, og så kommer Jesus opp og sier, og Jesus øynene var liksom som tilklinte, de kunne ikke se og forstå at dette var Jesus. De kjente bare at det brant i Jesus hjertet, og når kvelden kom, så åpenbarte han seg for deg, så fikk de se at det var jo Jesus. Så det var nok en eksempel på at de var blinde. Og eksempelet vi leste om den syriske herren som ble slått med blindhet, og profeten leder deg til Samaria, fra Dotan til Samaria, 22 kilometer. Og så fikk de øynene igjen, jeg vet ikke hvilken type blindhet, om det var fysisk eller om de var forvirret, åndelig sett, at så gjør vi nå, hva skjer nå, de var blokket ut på et eller annet vis. De var i hvert fall blinde på en eller annen måte. Og så hadde vi Elisha og gutten. Gutten var blind, han kunne ikke se. Han var åndelig blind, han kunne ikke se. Men det var en annen som kunne se. Og han åpnet øynene til gutten. Han ba en bønn sånn at gutten der kunne se. Og det er det som er greia i 2020. For det. At det er ikke likegyldig hvem du henger det sammen med. Det er ikke likegyldig hvilke forkynnelser du hører på. Det er ikke likegyldig hvilke kilder du drar av. Det er ikke likegyldig for at der du ikke ser, der er det andre som ser. Og jeg tror det er en salvelse så spesifikk for det i kveld, resten av året og din fremtid, at fokuset er det at få øynesalve på øynene, slik at man kan se til enhver tid. Så skal man ikke gå i fintens feller. Men så har vi en våken blikk. Vi skal våke, vi skal be, vi skal være seende. Vi skal se, vi skal få åpenbaring i Guds ord. Og jeg tror bare at dette året, og ikke minst Bibelskolen, skal være et sånt åpenbaringssted der man kan dra åpenbaring. Og ikke bare for oss selv at vi skal bli proppet av kunnskap, åndelig kunnskap, men vi skal være mennesker som er i stand, akkurat som Ananias, til å åpne andre blindes øyne. Akkurat som Ananias kom til Paulus, så falt skjeller fra øynene. Og sånn er det, at hører man på salva, forkynnelse, så faller skjeller fra øynene, og så ser man. Og det skjer bare under salvelse. Derfor så trenger man salvolje til øynene. Det ligger i ordet, det ligger i forkynnelsen. Jesus var den første salva-predikanten som kom ut av ørkenen, og det var slått av undring, det hadde vel aldri hørt. Og han er det tørre fariserende, men når Jesus forkynte, så satt alle på tuppen av stolen og slukte hvert et ord. For det var en salvelse, det var en åpenbaring, og man kunne se det han prekte for de indre øynene. Det var en åpenbaring i det. Samme med Ananias, han hadde en salvelse over seg. Når Ananias kom og la hendene på Paulus, så kom lyset på. Skjellet falt i bakken, og han kunne se igjen. Du kommer til å få en salvelse. Bare være i berøring av mennesker gjennom ord eller gjerning eller ditt nærvær, så vil det være en salvelse til at mennesker begynner å se igjen. Jeg tror at det er flere her i kveld som kommer til å være som Ananias. Kommer til å møte mennesker som er så blinde, det er så håpløst, det er så mørkt. Men når du kommer, akkurat som Ananias, for det du ser, så har du en mulighet til å forbedre syn til andre mennesker. Amen. Kjære himmelske far, jeg priser deg, Herre, for at det finnes en salvelse fra din hånd i kveld, Herre. Det finnes en salvelse fra din hånd i kveld, Herre. Og jeg bare priser deg for at akkurat nå, Herre, så er den salvelsen her. Og jeg takker deg for at du kommer til å legge det over våre øyne, Herre, våre åndelige øyne, Herre. Jeg priser deg for det, Herre. At i 2020, Herre, så må du bevare oss. Og jeg takker deg for at det er akkurat din agenda. Du skal bevare oss fra å trå feil, Herre. Du kommer til å salve våre åndelige øyne
Nei, du skal bevare seg, men vi skal ikke trå feil. Og jeg takker deg, Herre Jesus, for at du gir oss en evne, en salvelse til å åpne andre blinde øyne i 2020. Jeg priser deg for det. Halleluja. Ja, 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 ja. Bare oss være i bønn. Halleluja. Ja, ja, ja. Shikiria tanto, rosa coria, rosilia tanto. Imbra marosa coria, rosa quandri. Igiria dar, rosa coria, rosa coria, rosa coria. Icaria, rosa coria, rosa coria. Nå jeg sa Ananias, at Ananias hadde en salvelse til å åpne andres øyne. Og jeg snakket om Ananias for 2 minutter siden. Var det noen som kjente at det brant i hjertet at den hellige ånd rørte ved deg da? Kan ikke dere komme frem som kjente det? Halleluja. Døra åpner seg for meg.